Hei og velkommen til kveldens debattprogram. I dag skal vi ta opp et tema som vil være en evig lang diskusjon, og som ikke bare politikere, men også lærere og elever over hele landet har interessert seg. Temaet i dag er nynorsk. I dagens samfunn finnes det mange diskusjoner og debatter om elever i norske skoler trenger å lære nynorsk. Politiske partier og lærere kommer hele tiden med nye forslag om hvordan dette faget skal læres i skolen. Det finnes mange forskjellige meninger om elever virkelig trenger dette også i fremtiden. I dag får vi besøk av partileder Jens Stoltenberg og vår egen statsminister Erna Solberg, som vil si litt om dette. Og til slutt to elever fra Kongsvik videregående, som vil komme med innspill. Nå sitter jeg her med partileder Jens Stoltenberg og statsminister Erna Solberg, som har kommet hit i dag for å dele partiets mening om dette. Jo, altså vi i Høyre mener det er dårlig prioritering av politikerne å tvinge elevene til å lære to versjoner av samme språk, og særlig når de ikke får bruk for det ene. Altså å tvinge elevene til å lære sidemålet sitt gjennom hele videregående skole og ungdomsskolen, det er både sløsing av tid for både lærere og elever. Hva mener Arbeiderpartiet om dette? Ja, Arbeiderpartiet jobber for å opprettholde bokmål og nynorsk som likestilte skriftspråk. Formålet med opplæringen er å styrke språklig identitet og trygghet. Utvikle deres språkforståelse og gi et godt grunnlag for mestring av begge målformene i samfunns- og yrkesliv. Ja, altså vi mener at et valgfritt sidemål vil gjøre elevene mye mer motiverte, siden det ikke er pålagt å ha sidemål i grunnskolen. Og på den måten vil muligens flere elever velge sidemål fordi de ikke blir tvunget til det. Og da kan de få et bedre resultat. Eller hvis elevene ikke velger å ha sidemål i det hele tatt, så er det også opp til dem. Men da kan de heller styrke seg selv i andre fag og forbedre seg da. Ja, det er faktisk ikke slik at alle har en egen sidemålskarakter. Ungdommer som har valgt å gå en yrkesforberedende linje på VGS har færre norsktimer enn de studieforberedende linjene, og har derfor én standpunktkarakter i norsk. Under valgkampen i høst så har jo Høyre og FRP kastet nynorsk ordbøker i gulvet under debatter på videregående skole og lovet å ta bort nynorsk i skolene. Hvorfor har ikke det blitt gjort noe med enda? Vi i Høyre har akkurat kommet i regjering, og jeg som ny statsminister har ikke rukket å komme så langt allerede. Men vi er på vei, og etter 4 år, da jeg forhåpentligvis kan fortsette som 4 nye år som statsminister, skal vi innen 2017 få fjernet sidemålet eller få gjort om til et valgfag. Vi bør fjerne sidemålskarakteren og heller lage felles norsk karakter. Men hvis dette forslaget blir til virkelighet, så kommer sidemålsopplæringen til å bli svekket. Karakteren fungerer som en sikring for god sidemålsundervisning. Nå må vi snart runde av, men har dere noen siste ord? Kan ikke du, Jens, starte? Som jeg tidligere har sagt, så jobber Arbeiderpartiet for å opprettholde bokmål og nynorsk som likestilte skriftspråk. Ja, og formålet er å styrke barn og unges språklig trygghet og identitet. I Norge så brukes det mange ulike dialekter, talemålsvarianter og andre språk enn norsk. Det språklige mangfoldet er en ressurs for utvikling for barn og unge. For barn og unges språkkompetanse. Med utgangspunkt i denne språksituasjonen skal barn og unge få et bevisst forhold til språklig mangfold og lære å lese og skrive på både nynorsk og bokmål. Og hvis vi i regjering fjerner nynorskkarakteren, så kommer undervisningen i sidemål til å bli dårligere. Ja, altså vi i Høyre mener det er viktig å fokusere på det viktige i skolebarnehagen. Altså vi mener det burde være valgfritt å ha sidemål i grunnskolen, fordi det er viktigere å fokusere på det som er viktigere i skolehverdagen. 1 av 5 elever som faktisk går ut av grunnskolen kan ikke lese eller skrive, og er det da viktig at vi skal sitte og pugge sterke verb og eg og du? Nei, det blir for dumt altså. Og det er merkelig at vi i 2013 skal sitte da og pugge nynorske verb og nynorsk grammatikk. Det er selvfølgelig viktig at elevene får med seg den delen av språkarven, men all den norske litteraturen er skrevet på. Men det er bare for noen. Vi mener det burde være valgfritt for hver enkelt elev. Ja, tusen takk til begge to. Nå må vi snart runde av, men vi skal først få besøk av 2 elever fra Kongsvik videregående skole som skal komme og snakke for elevene om hva de synes om nynorsk i skolen. Hei, jeg heter Alex, og jeg kommer fra Kongsvik videregående skole. Og ja, jeg skal begynne på NTNU i Trondheim da. Og der snakker de nesten som nynorsk, så det er jo greit for meg at jeg lærer det da. Ellers så synes jeg at det er litt interessant å ha nynorsk, fordi det er faktisk forsket på og bevist at man får mer og bedre språkkunnskaper av å lære flere språk.
Nynorsk gir oss også frihet til å velge, og når man har lært bokmål og nynorsk, så kan man liksom velge hva man skal bruke. Skulle ikke det være mitt show? Liksom, trenger han å være liksom? Vi skulle bare filme meg, så det var liksom sånn der Kine, ikke det. Takk. Ser du bra ut nå? Heia! Mitt navn Kine, og jeg går på Kongsvik videregående skole. På ungdomsskolen så var jeg liksom elevrådsrepresentant i 8. og 9. klasse. Og de fleste vet at søsteren min også var det, så vi kommer til å bli sånn der, de verste politikersøstrene ever, liksom. Sånn som han der, han er sekkveter som var her i sted. Skjønner du hva jeg mener? Han Jensemann. Sånn, ja. Så, ja. De fleste vet liksom hva jeg står for, at det er elevenes rettigheter for å ha det chill på skolen. Vi elever, vi trenger valgfrihet og kunne bestemme selv. Og liksom, nynorsk, det er ødelagt veldig, for jeg skjønner liksom ikke helt hvorfor det heter nynorsk heller, når det liksom er fra gammeldager. Det burde hete gammelnorsk, tenker jeg da. Sånn, ja, uansett. For det andre, så synker det, det senker karakteren min sånn skikkelig, sånn. Sånn skikkelig, altså, så sær, så jeg føler ikke at jeg trenger å lære det, da. Jeg synes at nynorsk, det kan være sånn drive-by, hvis du skjønner hva jeg mener. Så at man er innom det og sånne ting, ikke det at jeg egentlig bryr meg om det heller. Så når jeg blir nystatsministeren, så skal jeg farge skolen i rosa. Jeg skal gi elevene valgfrihet og italiensk is. I'm your number one babe imot nynorsk. Stem på Høyre, eller så dreper jeg dere.